Dere kjenner sikkert tro på TikTok. Det er meg. Før dere sier, Kristine, jeg har sett deg på TV. Du har ikke det. Ikke på landet, Lene. Men nok om det, la oss starte med today's video. Sminke. Jeg tror de fleste vet hva det er. Lettere sagt, jeg tror alle vet hva det er. Og noen ganger har man lyst til å lære seg sminke. I will be right back. I'm back. Det første vi skal begynne med er selvfølgelig primer. Jeg begynner med denne her Face Prime Moisturizing fra Makeup Mecca. Yes! Yes, Gaga, you look... Det ble litt komplisert å filme resten av makeup... Ja. Men... la oss prøve noe annet. Jeg fikk forresten en sjokolade av broren min. Jeg er han snill. Jeg er en veldig snill bror. Jeg fikk sjokolade av han. Det er snilt. Anyways. Den sjokoladepeisen tok faktisk litt lengre tid. Og så sent som flere dager. Men nok om det. La oss snakke om det som faktisk vi skal snakke om i dag. Let's go! These polyamorous parents let their children choose their gender. And for their oldest child, Hazel, that's neither male nor female. Som vet, barn så ble jeg faktisk veldig lett påvirket. Jeg brukte mye energi på å tenke på hva vil alle andre tenke om meg? Jeg må gjøre sånn for at folk skal like meg og sånn. Men la oss se videre. Please tell us how and why you decided to come out as non-binary. Because the pronouns she and he did not fit. Non-binary was what I turned to. Though I do choose to act and look more feminine. Can I go down now? Of course. Though I do choose to act and look more feminine. Men hvorfor er det sånn at alle som er non-binary foreldre får barn som kanskje også er trans, non-binary, gender fluid? I'm just curious. For jeg lurer på hva som skjer med disse barna når de blir eldre. Om de endrer på noe. Det er litt interessant å følge med på. And 2.5-year-old Sparrow has yet to make a choice about their gender. Sparrow, do you want a banana? They're anti-gender, but we're using they, them pronouns. I'm sorry. Sparrow is a girl. Someone had to say it. I'm just saying. Hvorfor bruker du barna dine til dette her? Anti-gender. Hun er bare en jente. Og hvis du ikke vet pronomene hennes, det er dem. Men det er også et pronomen. Jeg mister legit hjerneceller av det her. Sorry, men not sorry. Sure, they have anatomy, we understand it, but like that's not indicative of their identity. It's something that Sparrow's gonna have to figure out and then tell us before we can tell anyone else. Particularly because it's, you know, something that our parents did and they got it wrong. My parents, altså mine foreldre, visste ikke at jeg var trans. Men de satt ikke ned med meg og fant ut det ut selv. De bare latt meg være en gutt, og så latt de meg leve livet mitt som mitt, og la meg finne ut av det selv. Jeg mener, liksom, bare la de leve livet sitt som gutt eller jente, og la de bestemme selv, eller bare å få alle tankene rundt på barna. Fordi barna blir påvirket. Barn blir lett påvirket. Så bare stop it. Please. Ja. But giving Sparrow the choice has proved controversial. Online, there's a lot of angry people. I'm one of them. I have literally received death threats. Men der går grensa. Det er en forskjell på ytringsfrihet og hatefulle ytringer. Jeg personlig har fått mye sånne mye hat
Bare fordi jeg er trans. Jeg står for at barna skal få lov å leve livet sitt som de vil, uavhengig av at de skal bli påvirket så sterkt fra foreldrene sine. Men du går ikke til de foreldrene og gir de hatefulle ytringer. Det går ikke. Du kommer ikke noen vei med å ha sånne ting mot de. Sånn som denne personen nevnte. Det går ikke. Der finnes en grense. Og jeg merker nå til dags at folk bruker ofte den måten for å bare tøffe seg eller ytre seg. Altså, det er feil. Du skal ikke gjøre sånn mot en person uansett. Fordi da blir du også en del av problemet. Det blir dårlig fremgang. Det blir ikke noen fremgang. Det bare blir tull. The worst is people who threatened my children. Yeah. But I'm the person who's disturbed. What you are doing is absolutely horrifying. I feel for your kids. They should never be put through something like that. What you're thinking is so effed up. It's actually scary. Crazy, crazy lady. I hope karma hits you back and your kids grow up to detest you. Som sagt, ikke greit med hatefulle ytringer. Men samtidig så har du dette her online. On the internet. Du må forvente litt hat. You know what I mean? Altså, du godtar at du har dette på internett. Da må du godta litt feedback. Ja. A lot of people, they say, how will your children know what a boy or a girl are if you don't teach them? Or how will they know how to act? There's a lot of assumption that we're raising them without a gender and we're not giving them any information as to what gender is, when that's just not the case. It's funny because one of the main complaints that people say is children are too young to know their gender. That's why they have to be told what their gender is. And we're like, well, I think we agree on the source information. We agree children don't know yet, but how we respond to that fact is very, very different. A boy is a boy, a girl's a girl. Du vokser opp, og du innser selv hvem du er. It's not that hard. It's not that hard. The parents educate their children differently from regular public schools. Hazel schools themselves. Hazel is very led in what they do. I basically just try to keep up with them. So typically, how many hours of study a day do the kids do? Honestly, probably not more than 1 or 2 where we're at a table doing what looks like typical academics. The rest of the time it's a lot more natural, fun learning. Do you have a pencil? We don't force them to homeschool. We did it because at the time that's what they wanted, and we're always going to be following their lead on that. Before COVID-19 lockdown, Hazel and I had started talking about them integrating back into public school. And once lockdown is over, if that's what they want to continue to do, then we will 100% support them. Barn skal jo på skole. Altså, jeg skjønner jo at de lærer jo kanskje hjemme også, men det er jo ikke bare å lære det å få venner, og ha et sosialt, møte andre mennesker. Jeg vet ikke om at disse folka her får besøk av andre nær i huset sitt. Jeg kjenner ikke til denne familien, men det er jo viktig med skole, ikke bare for å lære, men også sosialt og hele livet, ikke sant? Det er jo en slags trygghet og en god følelse. Det er jo ikke bare å, du skal lære ditt, men du skal lære den, liksom. Ja. Bare fordi at du er medlem av LGBTQ, betyr ikke det at du må dra den.
La meg dra inn et eksempel her. Jeg en transkvinne. I dag har jeg velget å ikke ta hverken på sminke eller fjerne ansiktshår. Pluss jeg har en mørk stemme. Så klart føler jeg meg som en kvinne, men da synes ikke jeg at folka rundt meg skal få et slags ansvar over at nei, hun en kvinne. Det her mitt ansvar. Det kalles social transition, altså sosial overgang, til en motsatte kjønn. Og for min del var det å spare til langt hår, bruke brystproteser, sminke og kanskje måten jeg uttrykker meg på, som også relevant til neste tema. Do you think a trans woman is a real woman? I don't really like the way those questions are formulated. Now, I don't know what that means. What do you mean a real woman? Well, I'm asking you, in your mind, it depends what you think a real woman is, but do you think a trans woman is a woman? No. Why not? Because I think that women are capable, generally speaking, of having babies, and they have female genitalia, and they have an XX chromosome, and I think the biological markers are relevant. It doesn't necessarily mean that I don't think that people should be treated with respect and dignity if they happen not to fit easily into a gender category. That's a different issue. Right. But it's a matter of definition. Ok. Så denne saken for meg blir faktisk litt tosidig. Jeg gikk nettopp en tur ut. Sorry, jeg tilbake nå. Som sagt, tosidig. For det første så jeg faktisk enig med han her at hva mener man med ordet ekte, ikke sant? For meg som født som en biologisk mann, så vil jeg alltid ha den bakgrunnen at jeg født som en mann. Men jeg har lyst til å starte med sosialovergang. Jeg har lyst til å starte med hormoner. Jeg har lyst til å starte å ta laser på skjegget, operasjoner, you name it. Fordi jeg har gender dysphoria, altså kjønnsinkongruens. Da har jeg selvfølgelig lyst til at folk skal tolke meg som en kvinne, hverken om at de tror om jeg født som en kvinne, eller ikke. Men samtidig, når du blir bedre kjent med meg, så jo jeg egentlig trans. Det bare fakta. Bare ha respekt, som han sier. That's it. Let's move on. I am a cat. Meow, meow. I'm not a woman dressed as a cat. I am a cat. By show of hands, I'm curious, how many of you believe and confess that I'm a cat? Great. By show of hands, I'm curious, how many of you believe that your child or a child from this school would believe that I'm actually a cat? Fra dette synspunktet så synes jeg ikke hun gjør narr av transpersoner. Hun gjør narr av woke-personer. De som drar den videre, ikke sant? Til å være whatever you wanna be. Som ganske woke. No one. You are right. Truth prevails over imagination. Reality exists. Discernment is innate and something we are biologically wired to have. One look at me and you know this to be true. I am a woman posing as a cat. Lindsey Graham, the cat lady herself and host of the Patriot Barbie podcast, joins me now. So, Lindsey, what was actually happening at this school district that made you have to dress up as a cat to prove your point? Well, first of all, Jesse, I'd like you to not miss-species me. I'd like to be addressed as a cat for the entirety of this video, of course. Of course. So I apologize. This was in my... Thank you, thank you. Just inclusivity is all I ask, you know. This was a local school in my neighborhood where there was a member of the school board whose name is Paul Bixler. He is a man. He's very clearly a man. And the only thing he does to identify as a female is put lipstick on. He grew his hair out a little bit, and he wears his deceased wife's clothing to school, to sporting events, to fundraisers, to school events in front of the children. And believe it or not, he actually demands on being identified one of two ways, either Paul, which is a man's name, of course, or Miss Bixler. So this guy, som hun beskriver, vil være en kvinne. Fra mine forståelser. Hvis du bytter på navnet fra et guttnavn til et jentenavn, altså gutt, jentenavn, da ikke du trans. Jeg vet ikke om hun har misforstått denne personen, eller om at den personen bare helt
out of where, ja. Out of nowhere. Fordi hvis du trans, så vil du faktisk gå gjennom behandling. Og muligens separasjon. Ikke bare leppestift og langt hår. Og bytte på navnet hele tiden. Og snakke med barna om det. No. Not a fan. Not a fan. Jeg veldig glad i katter. Jeg har 5 katter. Bare ikke bli en katt for et menneske. Then we are good. Folkens, takk for dere så på denne videoen her. Jeg skal prøve å lage mer av dette her innholdet. Mer og mer etter hvert. Hvis det gjør det bra, og hvis dere vil se mer. Anyways, ha en nydelig mandag, og vi snakkes. Ha det på gjensyn. Ha det.